har sett en indianermann. Tenk, han var så rød I hodet som en ildebrand. Han gikk rundt med fine fjærer på. De var både gule, grønne, røde, blå. Jeg spurte han, si, hva du for en? Og hvorfor har du streker over dine ben? Da lo han litt og sa noen rare ord. Jeg lyttet, men jeg skjønte ikke spor. Malopp og litt takk, ramma og Jeg synes